Det som jeg egentlig har lært, er vel mer på det at hvis man trener mye og gjør det i høydeomgivelser, så vil man løpe fortere. Jeg har lært det at talent det er på en måte veldig greit definert innenfor en ramme. Man har talent, men ut fra talentet igjen så kommer man på hva man gjør med talentet for å bli best mulig. Det er veldig mange av de som løper fort av kenyanske gutter som ikke har nødvendigvis veldig stort talent, men de er født og oppvokst i høye omgivelser, og de trener mye. De har vært sparsommelig med maten fra de er små, beveget seg mye, og det gjør at de løper fort. Det er ikke nødvendigvis talentet til kenyanerne. Alle de mytene om at de løper til skolen og sånne ting, det eksisterer ikke. Skolen er rett rundt hjørnet. Jeg hadde lengre vei til skolen enn de fleste av løperne selv. Grunnen til at jeg er i Kenya er først og fremst at det er et eldorado for langdistanseløping. De aller beste de kommer fra områder rundt her, og spesielt da de områdene vi er i nå, i Eldoret. Der er det i en mils omkrets så finner du verdensmester, olympiske mester og verdensrekordholder i fleng. Så det er det ene, og det andre er at det er en høyde som er ideell, et fine treningsforhold. Man kan løpe så lenge man bare ønsker, og rolig og fredelig, og ikke noe stress og mas. Så det er en kombinasjon av alle faktorer som gjør at det er veldig behagelig. Høydesatsingen min er viktig i sekundene ned fra 13,2,23 og nedover. Ned dit så løper jeg uten høydetrening, og det er helt mulig, men hvis man skal komme nedover og plukke sekundene opp til det beste, så er man avhengig av å kjøre et offensivt høydeopplegg, det er jeg ikke i tvil om. Grunnen til at man er avhengig av høydetrening er at det skaper et indre stress på kroppen din som du ikke klarer å få i lavlandet. Man får mindre oksygen, og kroppen din lærer seg å jobbe med mindre oksygen. Og når man da kommer til et løp, så er man bedre til å løpe med det mangel på O2 som man får underveis. Så det er egentlig en ganske naturlig årsak. Man tar vekk en ting fra kroppen, og så kompenserer kroppen. Nei, men jeg ser det var en bra økt. Det her må bare gjøres. En gang løp 14 på langkanten der. Hæ? En gang løp 14 på lang. Samarbeidet med Frank fungerer veldig godt. Vi har en veldig sånn avslappet tone. Han sitter jo inne med veldig mye godt faglig og er jo i gang med doktorgraden på de treningsprinsippene som jeg driver med selv. Og da blir det veldig sånn høyt nivå på drillinga i forhold til trening. Og så er han med og reiser overalt, er med på treninger og følger opp liksom. Så jeg har et optimalt opplegg hvor han er på en måte min skygge underveis da. Og da blir det sånn til yter ekstra, du tør ikke å sovne for du vet at den er på nakken din uansett. Så vi har avslappet forhold, samtidig som vi har strengt treningsregime da, som han står bak. Vi har et definert prosjekt som strekker seg frem til 2004. Etter det har jeg ingen tanker. Frem til da skal vi kjøre knallhardt, og da har vi lagt lista deretter. Det er mange reisedøgn i høyden, mye hard trening, og da prøver man å gi alt i den perioden vi har definert da.
Anbefales ikke. Lå nok litt høyere laktat enn kanskje tidligere. Vi ligger mellom gjerne 5-9 og 7-5. Ja. Det er bra at vi klarer løpelagtaten også. Det har vi klart tidligere, vet du. Ja. Det sier en god del om At det skjer noe. ja, Kanskje Bolivia. Bolivia. Det er her som gir, Kjør oss hardt. det er det som gir resultatet, gutter. Det er bare å kjøre. Ready? I 10 laktat. Nei, han skiller seg ut i forhold til at han er rasjonell i forhold til det han gjennomfører i det praktiske treningsarbeidet. Det vil si at han har et klart syn på hva han vil gjøre. Han tar pauser når han må det. Han er beslutningsdyktig i forhold til treningsprosessen. Det ser jeg på som en av virkelig store styrkene med han. Marius er nøyaktig. Det på en måte er en rød tråd i opplegget vårt. Så vi prøver å være nøyaktige og ha stort presisjonsnivå på alt vi foretar oss. Både i forhold til det treningsmessige, kosthold, det som kreves i forhold til restitusjon. Alt må være nøye gjennomført og i detalj. Grunnen til at de kenyanske løperne er så gode, er at de er slanke i kroppen. De har en kropp som er bygd for løping. Men det finner man for så vidt andre steder i verden også i Norge. Men så har de da fine treningsforhold, og de har høydeomgivelser. De er født og oppvokst i høyden. Og det kombinert med ganske mye bevegelse, at de sitter litt i ro når de er yngre, gjør at de er godt rustet for det. Men de faktorene der er på en måte ikke noe man ikke kan kopiere. Det hadde vært verre hvis jeg hadde vært født med det talentet som gjør at det løper fort, men sånn er det nok ikke. Det er nok en myte. Jeg lærer av å være her nede at det ikke er umulig å løpe mot kenyanerne. Jeg lærer at de blir syke, de gidder ikke å trene. De liker helst å slappe av i veigrøfta, mange av de. Det er ikke noe miksmaks egentlig. De er heldige, de er født på et sted hvor de har omgivelser til å trene. Man sier det at vi er så heldige nordmenn på en måte og har så mye rundt seg. Man har liksom sko, man har utstyr og alt mulig sånn, men det man egentlig trenger for å løpe, det er bare fine løpeforhold, fin høyde, fin temperatur. Så egentlig så har kenyanerne mye bedre forutsetninger og ting tilrettelagt for å løpe fort. Jeg vet i detalj hva de trener dag for dag, året rundt. Det er ikke der på en måte hemmeligheten ligger. Min fordel er at jeg kan gjøre ting bedre treningsmessig enn kenyanerne. Så treningsprinsippene deres er veldig enkle. Det er på en måte sånn vi trente i Norge på 70-tallet. Og så er det noen eksempler på de aller beste som har europeiske trenere som er bedre igjen. Men vi trener ikke på langt nær så systematisk som de kunne gjort for å oppnå maksimale resultater. Så det er på en måte en ting som jeg ser også som blir en fordel for meg mentalt. At jeg vet at ok, de løper så fort, men arbeidet de legger ned er ikke optimalt for å løpe enda fortere. De kenyanske løperne ser på meg som en hvit løper som ikke har sjanse til å løpe fra det. Og hvis jeg skulle løpe fra det, så kommer de med en unnskyldning for hvorfor jeg løper fra det. Og det er ganske greit, liksom, men når du slår i nok ganger, så begynner de å forsvinne fra treninger og dukker ikke opp. Så det er egentlig ganske inspirerende, men de nekter på en måte å innse at noen hvite kan løpe like fort som en kenyaner. Det er naturstridig ifølge deres tankegang.
Ja, det som har vært positivt er jo at Marius har jo tatt opp den konkurransen med afrikanerne, og han har jo nærmet seg hvert år. Han debuterte jo tilbake i 99 med 13.22 på 5000. Og i fjor, i 2001, så sprang han jo på 13.09. Så han har jo kappet inn 4-5 sekunder på det internasjonale hvert år. Ja, jeg mener det er realistisk at han kan komme helt opp i toppen i internasjonal langdistansløping. Og du kan si at hadde ikke det vært mulig, så hadde han nok ikke anlagt en så seriøs og tøff satsing som han i øyeblikket gjør. Marius er nemlig inne på 13.09. Ja, Marius har vært opptatt av å trene alene når han har vært i Oslo. Henrik Sandstad har vært med en veldig mye i Oslo også, og har nå blitt en del av Team Bakken. Sparring er veldig viktig, både på de rolige treningsøktene, men spesielt på de lange, tøffe. Henrik er på et såpass nivå nå at han på en måte også drar nytte av den treningen, sånn at det ikke går på bekostning av han. Så det er en vinn-vinn-situasjon for begge. Det er veldig motiverende å trene med Marius, være sammen med han. Han er en av Europas beste løpere, har vært nummer 10 i VM. Å få være en del av den treningsgruppa hans, det gir meg veldig mye. Samtidig som at jeg tror vi kan tilføre hverandre veldig mye. Vi passer veldig bra sammen. Vi tilfører hverandre mye på trening også, så jeg tror jeg har noe å gi han også. Ingenting er tilfeldig, det er gjennomtenkt alt han gjør. Så det er, for meg er ikke en bombe eller en tilfeldighet at han har blitt så god. Han har i mange år holdt på og studert og tenkt gjennom det han har gjort, så når han har det talentet som han har, og samtidig det grunnleggende, eller det gjennomtenkte opplegget han kjører, så er han der nede i dag. Tidligere så har vi dratt inn en del av de kenyanske løperne, blant annet Josef Koskei, som vil bli en veldig god løper internasjonalt neste år. Han er meget sterk og vil passe en Marius enormt nå på trening de siste dagene her i Kenya. Det vil være, vi bruker å prøve å utnytte, kan jeg si, i fremtiden, for det er det lista ligger. Det er dem man skal slåss med, det er dem man skal slå. Da må man være der og ikke være redd for å oppsøke dem med det. Det her blir bra. Det går fort, gutta. Det kan jeg bare se opp med en gang. Jeg ser på tida. Muskulaturen din, han er jo råtten. Det er jo gammeldags muskulatur. Nei, det er ikke så gærent. Det er ikke så gærent da. Det kommer seg nå. Løser litt nå, så får sove litt nå, 3-4 timer etter økta. Så det er stå opp ved 2 eller noe sånt. Ja. Og så komme oss litt enkle massasjeforhold, da. Hvordan synes du det gikk på 1000-meterne da? Nei, det var egentlig greit. Det var ikke gærent. Det var jo, måtte jo puste da. Fikk en pust i bakken. Så det var ikke bare underveis. Så det var to gutter i Koskei og Boit i hesebløsene bak. Nei. Nei, det kommer seg, det er ikke gærent. Nei, det var mer trøkk nå enn det har vært. Så det begynner vel å bli akklimatisert i forhold til høyden og sånn. Nei, det ligger godt om, altså. Det ser bra ut. Hvis du sammenligner med de 10 du hadde i dag, i forhold til fjor, så det ligger jo på det jeg hadde i mars, i slutten av mars i fjor. Det er jo samme som altså, i forhold til testen her. Det blir nøyaktig samme. Ikke sant? Ja.
Så ligger det faktisk... Det ligger et par måneder også foran i skjemaet. Ja, faktisk så det Og så overraskende. har løftet fra Bolivia, vet du, det ligger i kroppen. Merker det på pusten og på steg her oppe at det har vært høyere. Det er ikke høyeste man har vært. Nei, det er jo et yrende liv da. Selv når vi er oppe i fjellområdene her, så bor jo 300 000 mennesker bare i El Doré da. Selv om det er bare en stor hovedgate og noen smågater, så det er veldig artig å oppleve en helt annen kultur og hyggelige mennesker. Arbeidsledigheten her nede er vel mellom 20 og 30% i mange områder, og det kommer av at folk strømmer til byene i stedet for å jobbe på landsbygda. På landsbygda har de familier som driver businessen sin og har mat til hver dag, mens her nede i byene så er det begrenset hva man kan gjøre. Det strømmer til i gaten her og har sånne små ting de driver med, men det er veldig høy arbeidsledighet. Lønnsnivået er ganske lavt. Veldig mange jobber jo på familiebruk da, på en måte uten å tjene noe penger på det, men som på hotellet, en vanlig arbeider på hotellet tjener mellom 1500 og 3000 skilling i måneden, og det er vel 150 til 300 kroner. Så det er ganske lave lønninger, og så er det da løperne da, som håver inn de store kronene og bor flott i de beste strøk av byen. Ja, særlig på fjellområdene her så er det så fruktbart på marka, sånn at de kan dyrke sin egen mat og mais og hvete og sånne ting. Så de klarer seg veldig bra her oppe, og det er akkurat derfor også folk flytter opp hit da, fra en del av de lavere liggende områdene. Så det er veldig sånn befolkningstilstrømming til El Doré og områdene rundt her i høyden. Kriminaliteten er relativt stor i byene, altså når vi snakker om Nairobi og Kisumu og de større byene. Her oppe i El Doré så har det vært ganske bra så langt. De klarer seg fint folket, og da ordner det seg, mens i Nairobi så anbefales det ikke å gå rundt i de verste områdene. Det er temmelig risky. Friidretten betyr en løsning ut av fattigdommen. Du ser det her i El Doré at veldig mye av de småbusinessene og det som kommer opp av hus og bygninger, det er det løperne som eier, så det er de som på en måte har penger som kommer inn i økonomien. Ellers så er det nesten eneste muligheten din å bli født inn til rikdom og jobbe videre med familieøkonomien. Ellers så har du ikke så stor sjanse til å komme deg opp, mens løping da trenger du bare 2 bein og egentlig ikke noe sko heller, og da har du mulighet til å slå det opp. Og det er det folk ser her også, det er derfor du får så mange løpere. I am willing to go. Ja, det er selvfølgelig ulike innfallsvinkler til at du begynner med friidrett og løping, men de fleste foreldre er jo oppmerksom på blant annet at du har en framtid i løpinga. I tillegg så har du en del idrettsledere som er rundt og kikker på skolen. Skolene selv er også involvert i prosessen og stimulerer dem til å utvikle eventuelt det talentet de har i løping. Sånn at de fleste som i dag har et potensial på løpesiden blir nok fanget opp her i Kenya. De unge begynner tidlig med 2 økter per dag. I motsetning til Norge så får de lov til å trene skikkelig fra de er små. Men de har det gøy allikevel, på grunn av at det er en del variasjon i den treningen de gjør. Og de blir på en måte tatt vare på en pen og ordentlig fin måte, synes jeg.
Når vi er på høydeopphold, så trener vi veldig ofte 3 ganger om dagen. Hjemme i Norge så er det 2 ganger om dagen de fleste dager, og så 2-3 ganger i uka så blir det 3 økter om dagen. Så treningsdosene blir så mye som man tåler, så mye man orker, og så prøver man å sove og spise mellom øktene og gjøre det man kan for å restituere seg. Jeg tror Marius Bakken har en lysende internasjonal karriere. Han er en av de som er villig til å gjøre det som er nødvendig for å nå toppen. Marius er veldig hardtarbeidende og treningsvillig, og han er også veldig flink til å tørre å prøve nye ting. Veldig dristig. Når det gjelder Marius' høydetrening, så er det klart at den har vært kontroversiell i forhold til fagfolka våre. Men jeg synes det er veldig bra at det blir skapt en dynamikk mellom fagfolk og utøver. Det gir utvikling. Jeg er villig til å satse til det punktet hvor jeg føler at nå er ikke mer å gi. Nå er ikke mer å gi til på en måte friidretten eller til mine resultater. Og når jeg på en måte er ferdig med trivsel og følt at jeg har kommet på topp resultatmessig, så er det på tide å finne noe annet å gjøre.